Israele bacon. Hvem er det? Idewin. Han har flyttet hit. Han bare en av Norges beste hiphop-dansere, liksom. Han jævlig digg, ass. Kunne kjøpt classy, men valgte å kjøpe classic. Kunne kjørt fancy, men valgte å lønne band. Hvor mange av dere er det som har danset fra før? Krølla 50 lapp, jo. Yeah, dette er kampen om tron, ikke kampen om tron. Jeg lurte på om du lærer meg å danse. Vet du hvor mye man jobber for å bli skikkelig god nå? Nei. 10.000 timer. Jeg trenger den å øve med. Vil du? Vi skal vinne The Immersive Challenge. Følg med! Kødder du med damaen min, eller? Damaen din? Kjærester? Ja, eller hva dere kaller det nå for tiden, da. Herregud, æsj! Men faen! Hvor mye veier du egentlig? Hva er det som har skjedd? Kan du gå vekk? For å bli en god danser, så må du skikkelig jobbe. Vil du bli best, eller vil du fortsette å være en amatør? Hun har jo trent som bare det hele sin start, jo. Sin start når hun kom her og dansa som en fucking bolledeig. Edwin? Jeg kan jo ikke danse. Mina? Vi er ikke ferdige med å prøve. Tror du så er det det? Når er den opptaksprøven egentlig? I morgen. Nei, jeg tror jeg er. I morgen allerede.